Kjære Herre Gud, himmelske Far, vi lover å prise deg for all velsignelsen du har gitt oss, og som du også enda mer har gitt til Israel, og vi ber for Israel at du fortsatt må gi velsignelse til Israel hver dag. Amen. Lukas har to kapitler med barndomsfortellinger, og det handler da om dels om døperen Johannes og dels om Jesus. Det handler om begges fødsel, og det er et halvt år i aldersforskjell mellom de. Døperen Johannes, han har, regner vi i alle fall, vi vet ikke hvor sikkert vi vet det, men vi regner hans fødselsdag til 24. juni. Og det er da sankthansdag. Og skikken er da at allerede kvelden i forveien, sankthansaften, feirer vi med bål. Men den egentlige fødselsdagen er da 24. juni, sier den gamle overleveringen. Og det er klart, en gammel overlevering er bedre enn ingen gammel overlevering, så enten det nå er riktig eller gal fødselsdato, så er det jo hyggelig at vi har fått den overlevert. Så har vi en dato som kan være knagg for tankene våre. Og så går det et halvt år, og så kommer vi til desember måned, og da er det Jesu fødselsdag. Og Jesu fødselsdag, det er altså juledag, 25. desember, og etter den samme skikken så feirer vi det kvelden i forveien. Det har seg jo slik at det der er egentlig en typisk jødisk måte å tenke om døgnet på. Vår måte å tenke om døgnet på er at det begynner klokka 00:00. Klokka 24:00 er det samme som klokka 00:00. Da begynner det et nytt døgn. Men den jødiske måten å tenke på er litt annerledes, for den sier at når solen går ned om kvelden, da begynner det nye døgnet. Det betyr at da har man en hel aften hvor man kan feire en høytidsdag, og så feirer man den neste dag i tillegg. Vår skikk med å feire sankthansaften, og i tillegg ha sankthansdag, julaften, og i tillegg juledag, det er altså et ekko av den gamle jødiske tradisjonen for hvor døgnet begynner. På den måten. Så her har vi et, uten å vite det, gått i glemmeboken hos oss, men det er nok en karakteristisk jødisk måte å tenke på om høytidsdagene. Døperen Johannes, hans navn er altså forkortet til Hans. På nynorsk er det forkortet til Jon, så da blir det Jonsok. Og begge forkortelsene er gyldige, men Johannes er nå det fulle navnet som vi har fått fra gresk. Men på hebraisk heter det Johanan. Litt skraping i halsen. Johanan skal det være. Det betyr Gud er nådig. Det er betydningen av det hebraiske navnet hans. Men så var det slik at når gresk ble verdensspråk, så ville de uttale tingene på gresk i stedet for på hebraisk, og da uttalte de Johannes, og så har vi fått det derfra. Det er jo for så vidt det samme vi ser nå i vår tid, når engelsk er verdensspråk, så stadig vekk så skal man uttale også en heilnorsk navn på engelsk i stedet for på norsk. Og det, da hører vi at ok, nå uttales det på engelsk, men det er ikke vårt norske måte å uttale navnet på. Så det der er vel et fenomen som følger språkvandringen og språkutviklingen, vil jeg tro da. Det er tre ting som er felles for Jesus og døperen Johannes her i barndomsfortellingene, og det er at først så kommer det bud om begges fødsel, og det er engelen Gabriel som avgir det budet til henholdsvis faren til døperen, altså Zakarias heter han med den gresk klingende uttalen, eller Zakaria heter han hvis vi har en mer hebraisk måte å uttale navnet hans på. Engelen Gabriel kommer til Zakaria og informerer han først. Og så en tid senere kommer engelen Gabriel til Maria, Jesu mor, og informerer henne. Og så svarer begge to med lovsang. Og så er det en tredje ting, og det er at vi får høre om fødselen til begge to. Og særlig om Jesu fødsel, det fyller jo
et langt stykke i andre kapittel av Lukas evangeliet, det som vi regner som juleevangeliet. Så vi har altså på forsiden av arket fire avsnitt som er plukket ut fra kapittel 1, og så på det som er baksiden av arket, eller altså side 2, der har vi Simons lovsang, som også har poenger som er av betydning for hvordan vi tenker om Israel i denne sammenhengen. Og det er det vi ser på i denne bibeltimen, dette budskapet om Israel i disse tekstene. Engelen har altså dukket opp hos presten Zakaria. Han har tjenesteuke ved tempelet. Prestene i det gamle Israel hadde to ganger for året tjenesteuke ved tempelet. Da reiste de inn og hadde prestetjeneste ved Jerusalems tempel. Og av og til skjer det, de var mange prester i hvert lag, og så var det loddtrekning med hvem av prestene som skulle bære røkoffere inn i det innerste i tempelet. Og den loddtrekningen var, de var så mange at en prest vanligvis bare en eneste gang hele livet opplevde å få i oppdrag å bære røkoffere inn i det aller helligste. Og bære det offeret frem der inne. Så det var i alle fall neppe mange prester som var der mer enn en gang i livet. Men ved denne anledningen faller altså loddet på Zakaria, eller Zakarias, og det blir hans oppgave å ta røkelsesofferet og bære det inn i det aller helligste, samtidig som han ber. Og da er det at engelen viser seg for Zakaria der inne, mens Zakaria er alene i det aller helligste. Og engelen taler til ham, og Zakaria blir voldsomt redd. Og så står det i det lille avsnittet vi har klippet på arket vårt, men engelen sa til ham, frykt ikke, Zakaria, for bønnen din er hørt. Hustruen din Elisabeth skal føde deg en sønn, og du skal gi ham navnet Johannes. Og så står det i at engelen et par tre vers lenger nede forklarer om barnets livsoppgave. Mange av Israels barn skal han omvende til Herren deres Gud, og han skal forberede et folk velskikket for Herren. Det er altså det engelen sier om døperen Johannes' livsoppgave, mens han snakker til faren hans. Det er en lang historie, dette med døperen og det budskapet der. Han var nok så skeptisk og tok det med, imot det med vantro, så engelen var nok så myndig og sa han ble fratatt taleevnen. Så når han kom ut igjen fra det aller helligste og sto foran folk igjen, så greide han ikke å si et eneste ord. Så de må jo ha skjønt at noe skjedde der inne. Men langt om lenge, når barnet var født, og omskjærelsesdagen, den 8. dagen etter fødselen kom, så ble det spørsmål om hvorfor skal han hete Johannes, hvorfor skal han ikke kalles opp etter faren sin, Zakaria? Og så anker de det inn for faren som sitter der og er stum, og da skriver han på en tavle og sier at Johannes er navnet hans. Og da løsner stemmebåndet, da får han taleevnen igjen. Så den fortellingen står å lese videre. Men jeg har lyst til å henlede oppmerksomheten spesielt på vers 13. For engelen sa til ham, frykt ikke, Zakaria, for bønnen din er hørt. Hvilken bønn da? Jo, der er en som har skrevet en kommentar til Lukas evangeliet. Han bor borte i England, heter Leon Morris, og jeg har lest kommentaren hans. Og han sier at det er nesten sikkert at de prestene som fikk den spesielle tjenesten å gå inn med røykofferet til det aller helligste, de ba for hele Israels land og folk. Han har bedt for Israel, men han har også føyet inn sin egen families
byrde, barnløshet, at de var kommet godt opp i årene og var likevel barnløse, han og kona. Så han har hatt en personlig bønn, men han har også hatt en bønn for Israel. Og engelen sier, bønnen din er hørt, og engelen henleder oppmerksomheten på Elisabeth, at det skal bli en sønn, og navnet er Johannes. Og livsoppgaven hans er rettet mot Israels barn. Han skal omvende mange av Israels barn til Herren deres Gud. Underforstått, det mangler atskillig omvendelse blant Israels barn på denne tiden. Men nå får han det som livskall, og det er forklart videre, forberede et folk vel skikket for Herren. Det vi vet er jo at som voksen ble døperen Johannes botspredikant, og botspredikant er det samme som omvendelsespredikant. Bot er et gammelt tysk ord for omvendelse. Så døperen Johannes, han talte strengt, krast til folk. Han tiltalte i preken tilhørende sine og sa ormeyngel. Det kunne høres ut som et skjellsord, men egentlig er det en påminnelse om at alle mennesker har arvesynd, og det har vi fordi at en orm, en slange, ledet stammoren og stamfaren vår til synd. Så vi har arvet syndighet fra de første foreldrene våre. Derfor er vi ormeyngel. Så det er et budskap også i de krasse ordene til døperen Johannes. Han forkynner omvendelse. Og omvendelse er jo, består klassisk av to ting. Predikanten som preker til oss og ber oss omvende oss, han vil gjerne at vi skal angre syndene våre. Og så skal vi vende oss til Gud og ta imot i tro syndenes forlatelse ved å tro på Jesus. Så omvendelse er de to tingene, anger og tro. Og det er livsoppgaven til døperen Johannes å være en slik omvendelsespredikant. Så det er det engelen sier til faren, og det var det han siden ble som voksen i livet. Og det var en omfattende vekkelse i kjølvannet av døperen Johannes' virksomhet, og det var en betydningsfull forberedelse til at Jesus steg frem og kom med budskapet om frelse og salighet, slik som Jesus gjorde. Så her har vi fått et gløtt inn i hvordan det er både et fokus på Israel og et fokus på frelse og salighet i det engelen sier til Zakaria, døperens far. Og så flytter vi blikket da lenger ut i kapittelet til avsnittet om Maria. Hun får englebesøk, og hun bor jo oppe i nord i Nazaret. Zakaria og Elisabeth, de bodde i sør i Judea-fylket, men Maria bodde i Nazaret oppe i Galilea-fylket, oppe i nord. Og hun også skvetter vel til når engelen besøker henne, men engelen sier til henne, står det i vers 30. Engelen sa til henne, frykt ikke Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Se, du skal bli med barn og føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn. Gud Herren skal gi ham hans far Davids trone. Og han skal være konge over Jakobs hus til evig tid, og det skal ikke være ende på kongedømmet hans. Veldige ord, men det står mye mer i den beretningen der, og vanligvis får jo vi dette avsnittet som prekentekst på Maria budskapsdag i slutten av mars måned hvert år. Så da får vi anledning til å fordype oss i dette avsnittet. Men i dag fester vi blikket på noen enkeltheter som er av spesiell betydning når det gjelder Israel. Men det begynner altså med å si, frykt ikke Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Maria er Gud fryktig, og engelen forsikrer henne om at Gud er nådig mot deg. Du har funnet nåde hos Gud. Det betyr at Marias synder er tilgitt. Og så sier engelen, se, du skal bli med barn og føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus. Det er vanlig å anta at Maria på dette tidspunktet er veldig ung.
Noen gjetninger sier 14 år, noen sier 15 år. Vi vet ikke det der, men giftermålsalderen i Israel var slik at antagelsen om at Jesu mor var svært ung, den er nok så sannsynlig. Selv om vi ikke vet det sikkert, så er det vanlig å anta det. Og få høre i den alderen til og med du skal bli med barn og føde en sønn, det er sterk kost naturligvis, veldig sterk kost. Men Maria tar altså med en forunderlig tålmodighet imot det. Engelen sier en ting til, du skal gi ham navnet Jesus. På hebraisk heter det Yeshua. Og det er også vandret via gresk, slik at vi har fått den formen Jesus, som er en forgreskest form av det hebraiske navnet. Yeshua, det betyr Gud frelser. Det er satt sammen av to ord. Yeshua, Gud frelser. Og engelen sier om Jesus, han skal, vers 32, han skal være stor og kalles den høyeste sønn. Han skal kalles den høyeste sønn fordi han er den høyeste sønn. Og så står det videre, Gud, Herren skal gi ham hans far Davids trone. Og det der står jo i juleevangeliet også at Josef og Maria måtte dra til Betlehem under manntallsinnskrivingen, for de var av Davids hus og ett. Og David, kongen for 1000 år i forveien, han var fra Betlehem. Så Betlehem var innskrivningsbyen deres, av Davids hus og ett. Gud Herren skal gi ham hans far Davids trone. Og, står det i vers 33, han skal være konge over Jakobs hus til evig tid. At Jesus skal være konge over Israel, altså Jakobs hus er det samme som Israel, det vet vi jo. Pilatus spurte, er du jødenes konge? Og han skrev det til og med på plakaten på korset. Jesus fra Nazaret, jødenes konge. Men her står det altså at engelen sier at han skal være konge over Jakobs hus til evig tid. Hvor lenge er det, kunne vi spørre, som lever 2000 år senere? Ja, det betyr at det gjelder i år, i 2024, og det gjelder fortsatt, i fortsettelsen så mange år som Gud gir verdenshistorien. Det kongeveldet, det har Jesus som rettighet. Men han sitter ved Gud Faders høyre hånd i himmelen, i det han nå utøver det kongedømme over Jakobs hus, over Israel. Han styrer, så å si, på lang avstand. Men den fulle oppfyllelsen av det engelen her sier, det vil komme den dagen Jesus kommer igjen, for da tar han sete på kongetronen på Sionfjellet. Og det står mange profetier om det i Bibelen. Den mest kjente er antagelig salme 2 i salmenes bok. Der er det en salme om opprør mot kongen på Sion. Hvorfor larmer hedningen, og hvorfor grunner folkene på det som fåfengte er? Jordens konger reiser seg, og fyrstene rådslår sammen mot Herren og mot hans salvede. Det er to stykker som er nevnt. Opprøret retter seg mot den salvede, altså Messias, altså Jesus, og så retter det seg mot Gud Fader. Og de sier, la oss sprenge båndene deres og knuse og kaste repene deres av oss. Men han som troner i himmelen, han ler, Herren spotter dem. Og så taler Gud til dem opprørende i sin vrede og i sin store harme, forferder ham og sier, det er jo jeg, sier Gud, det er jeg som har innsatt kongen min på Sion, mitt hellige fjell. Så Gud fastholder at ja da, Jesus er den kongen. Og så får Jesus ordet i salme 2, vers 7. Og Jesus sier, jeg vil, det er en profeti naturligvis som kong David har fått, men som Jesus her fremsier i profetisk form lang tid i forveien. Jeg vil kun gjøre det som er fastsatt.
Herren, altså Gud, sa til meg, altså Jesus, du er sønnen min, jeg har født deg i dag. Begjær av meg, så vil jeg gi deg hedningene til arv og jordens ender til eie. Du skal knuse dem med jernstav, som en pottemakers leirkar skal du slå dem i stykker. Og så retter Jesus blikket mot opprørene rundt på jorden, og så sier han, og nå dere konger, gå viselig frem, la dere advare dere herskere på jorden, tjen Herren med frykt og juble med beven. Og så står det, kyss sønnen. Det kysset der nok er et hyllingskyss. Gi han ære, må det jo bety. For at han ikke skal bli vred, og dere gå til grunne på veien. For snart kunne vreden hans bli opptent, salig er alle som tar sin tilflukt til ham. Det er der en gammel, tusen år gammel profeti om den kongen som Gud setter på tronen. Og nå sier engelen det til Maria, at han skal være kong over Jakobs hus. Og det skal ikke være ende på kongedømmet hans. Det tar simpelthen aldri slutt. Ja vel, da har vi sett på hva engelen Gabriel sier, og vi har sett at det er ting som er relevante for Israel i begge utsagnene fra engelen. Men nå går vi til lovsangen, og da kommer Marias lovsang først. Og der har jeg plukket ut bare 3-4 vers. Det er jo en mye lengre lovsang Maria har laget, og den også pleier å være tekst på noen søndager i kirkeåret når det er Maria budskapsdag. Og salmen hennes, lovsangen hennes begynner slik, og Maria sa, min sjel opphøyer Herren, og min ånd fryder seg i Gud, min frelser. Og så har jeg hoppet ned til vers 54, for der står det om Israel. Han tok seg av Israel, tjeneren sin, for å komme i hu sin miskunn, slik han hadde talt til fedrene våre mot Abraham og ætten hans til evig tid. Jeg nevnte at jeg hadde lest en kommentar til dette kapittelet av en som heter Leon Morris, borte i England, teolog. Og han skriver her at når det står fortid, han tok seg av Israel, så er det jo riktig at det er fortid, men det er samtidig profetisk fremtid. Det er en type fortid som samtidig er profetisk fremtid. Han tok seg av, og han skal ta seg av. Han vil ta seg av. Han kommer til å ta seg av Israel også i fortsettelsen. Så det Maria da sier i lovsangen sin her, det er at denne omsorgen for Israel som er demonstrert i fortiden, den skal vare også inn i fremtiden. Gud har en slik omsorg for Israel, og den vedvarer. Og den stemmer overens, står det i vers 55, med Guds tale til Abraham og Isak og Jakob. Altså, Guds omsorg for Israel, den er slik som Gud talte til fedrene våre, sier Jesu mor Maria. Han talte Gud til Abraham og Isak og Jakob. Jo, han ga dem et frelsesløfte og et landløfte. Og det frelsesløftet, det handlet om at i Abrahams slekt skulle frelseren, Jesus Messias, bli født. Og landløftet, det begynte dramatisk med at Gud sa til Abraham, dra opp fra Ur i Kaldea og dra til det landet jeg vil vise deg, og din ett vil jeg gi dette landet til evig eiendom. Så det er altså et landløfte og et frelsesløfte. Og det Jesu mor sier her, det er at Gud akter å fullføre det frelsesløftet, og han akter å fullføre det landløftet. Begge deler som han har talt til Abraham og Isak og Jakob, det vil Gud oppfylle. Det vokste i kirkehistorien frem en retning som kalles for erstatningsteologi, som går ut på at man ikke lenger skal tro at Gud opprettholder landløftet til Israel. Man vet at den fantes denne retningen på kirkefader Augustins tid på 400-tallet, og det var vel kanskje noen forløpere. Men den dominerte hele middelalderen, og den dominerte også reformasjonen, inkludert både Luther og Calvin, som i dette spørsmålet var disipler av Augustin, uten å tenke noe særlig over det.
Men etter at Augustin, etter at Johannes Calvin var død i Genève på 1580-tallet, så fikk de en ny leder for den reformerte delen av kristenheten. Han het Theodor Beze. Og han sa vi må lese innenatt i landløftene til Israel, og det rimer ikke at de skal erstattes med, som løfter til kirken. Og det opprøret mot erstatningsteologien ble altså første gang sporet da i Genève rundt 1580 hos Theodor Beze. Og så har det vel vandret med den reformerte kalvinistiske kirke over til de britiske øyene, blant annet. Og der snudde og vendte kirkehistorien på seg slik at det vokste frem med et stort kirkesamfunn som kalles for den anglikanske kirke, som er litt katolsk og litt kalvinistisk. Det er en blandingsprodukt, er det fristende å si, av katolisisme og kalvinisme. Det er Church of England og Church of Wales og Church of Scotland, og bort i Amerika kaller de seg ikke anglikanere, men der kaller de seg Episcopalians. Men der også står de sterkt. Og i dette kirkesamfunnet ble det en evangelikal gren, veldig evangelisk gren, som hørte på det som ble sagt fra Genève om at kanskje vi må revurdere det vi har trodd om landløftene, at de likevel gjelder bokstavelig. Hva med oss lutheranere da? Hvordan gikk det med oss? Jo, det tok 100 år ekstra, men i 1675 var der en luthersk teolog som het Philip Jakob Spener, og han er berømt fordi han skrev pietismens første lærebok, den het Pia Desideria, fromme ønsker betyr det. Og der skrev han at Jesus var jødisk, og da må vi være glad i Jesu folkeslag, jødene, og vise kjærlighet mot dem. Og så må vi se hva Gud spesielt har lovet jødefolket, så begynte også lutheranerne å lese innatt i landløftene. Det er mange landløfter i Bibelen, og det er helt tydelig når man ser nøye på ordlyden at det dreier seg om fysisk hjemkomst til landet og fysisk gjenoppbygging av landet. Og når jeg ser hva Maria sier i lovsangen sin, så tenker jeg at Maria var ingen erstatningsteolog. Det som står i vers 54 og 55, det tyder på at hun har lest disse løftene bokstavelig. Sånn som de gjorde før kirkefader Augustin, og slik som de nå har gjort i nyere århundrer, særlig i den evangelikale delen av kristenheten. Skal vi gå videre til Zakarias lovsang? Og den er lang, den også, og her har jeg klippet mye mer inn i teksten. Og vi er langt bak, det er et svært og langt kapittel, det er til Lukas kapittel 1, der jeg tror det er 80 vers i hele kapittelet. Så det tar en stund å lese igjennom 80 bibelversene, og men dette er jo da et utklipp fra Zakarias lovsang. Og her står det, lovet være Herren Israels Gud. Der har vi først Israels fokus allerede. Fordi han så til folket sitt og forløste det. Han reiste for oss et frelsens horn i sin tjener Davids hus, slik han fra gammel tid har talt ved sine hellige profeters munn, en frelse fra fiendene våre og fra alle deres hånd som hater oss, for å gjøre miskunn mot fedrene våre og komme den hellige pakten sin i hu, det løfte han ga Abraham, faren vår, med ed om å fri oss fra hånden til fiendene våre og gi oss å tjene ham uten frykt i hellighet og rettferdighet for hans åsyn alle vårt livs dager. Punktum. En lang setning. Det var mange ledd i den setningen der alt i alt, men der kom det et punktum. Og vi får ta de siste versene også. Og du barn skal kalles den høyestes profet, for du skal gå frem for Herrens åsyn for å rydde veien hans, for å lære folket hans frels og kjenne ved at syndene deres blir forlatt. På grunn av vår Guds inderlige miskunnhet som lot soloppgang fra det høye gjeste oss, for å lyse for dem som sitter i mørke og dødsskygge, for å styre føttene våre inn på fredens vei. Slik ordlegger faren til døperen Johannes seg i lovsangen sin.
Det er veldig israelsfokusert alt han sier nesten. Han kaller Herren for Israels Gud, og han sier at Gud så til folket sitt og forløste det. Da tenker han nok på den tjenesten som den lille babyen, døperen Johannes, skal komme til å gå inn i som forløper for Jesus. Det er en forløsning for de troende i Israel. Og så er det dette rare uttrykket i vers 69. Han oppreiste for oss et frelsens horn i sin tjener Davids hus. Et frelsens horn, hva er det for noe? Horn til oksehorn særlig. Det brukes i den litt opphøyede stilarten, høyprosa-stil, brukes som maktsymbol. Så uttrykket et frelsens horn, det betyr nærmest det samme som et mektig eller sterkt horn. En sterk frelse. En frelse som har stor iboende styrke. Det er nok det som er meningen med hornsymbolet i setningen. Gud oppreiste det i sin tjener Davids hus, og det er jo et jødisk kongehus. Jesus er altså den nye kong David, sier profetiene, og det er det døperen sin far sier her også. Og han viser akkurat som Jesu mor til det som er forutsagt i de hellige profetenes munn. Og så sier han i vers 71 at det de da har forutsagt, i profetiene, det er frelse fra fiendene våre og fra alle deres hånd som hater oss. Det hatet der, det er det som vi kjenner som jødehat, antisemitisme. Men i kraft av den mektige kongen som har det frelsens horn, så har Gud oppreist en styrke som står jødehatet imot, sier altså Zakaria her i lovsangen. Og så kommer det en foratsetning, 72, for å gjøre miskunn mot fedrene våre og komme den hellige pakten sin i hu. Den pakten står jo omtalt i første Mosebok, den ble inngått med Abraham i kapittel 15 i første Mosebok, og den ble bekreftet og ledsaget av 10 bud på fjellet Sinai, da Israel hadde rømt fra fangenskap i Egypt og møtte Gud på Sinai. Det var Moses som steg opp på fjellet og fikk de 10 bud på 2 steintavler. Og det skjedde i rammen av en paktsbekreftelse. Den pakten som Gud inngikk med Abraham, den ble nå bekreftet av hele Israel. Og her sier altså Zakaria at Gud husker på, kommer i hu, den pakten. I vers 73 så minner han til og med om at det beror nettopp på løftet til Abraham, stamfaren. Gud avla en ed, og så står det i vers 74, om å fri oss fra hånden til fiendene våre og gi oss å tjene ham uten frykt og i hellighet og rettferdighet for hans åsyn alle vårt livs dager. Her lærer vi altså at døperen Johannes' far, han tenker på frelse for Israel, og han tenker på redning fra fiender og jødehatere, som to sider av samme sak. De klamrer seg tett til hverandre, disse to formålene i ordbruken hans her. Det betyr, og dette er altså hellig skrift som er gitt oss for å fortelle oss om hvordan Gud tenker, så her lærer vi altså at Gud ser en så tett forbindelse mellom disse to tingene. For oss hedningekristne så er det jo især frelsesbudskapet som dirrer med høy aktualitet oppi alt dette her, så vi har lett for å lese slike tekster som dette og bare få øye på det som er, skal vi si, gyldig for oss, for hedningekristne, og det handler om frelse ved å tro på Jesus. Og hele budskapet om Jesus er et frelsesbudskap til oss. Og det gjør vi helt rett i, men av og til tenker jeg at vi skal kaste et blikk på den siden ved slike tekster som handler om Israel, sånn at vi blir minnet om den siden av saken også, selv om vi oftest kanskje leser uten å akkurat betone den. Og her er det en lang rekke slike setninger som også betoner at budskapet har en Israels relevant side.
Men hva skal vi tenke om den pakten som Gud inngikk med Israel? Ja, det kalles for den gamle pakt, og ordet pakt er det samme som testamentet, så vi har det jo faktisk i en overskrift i Bibelen. Helt fremme så står det det gamle testamentets skrifter, en underoverskrift under hovedoverskriften Bibelen, den hellige skrift. Det gamle testamentets skrifter. Det kunne stått den gamle pakts skrifter. Så det vi hører om her fra Zakaria i lovsangen, det er den gamle pakt. Den som Gud inngikk med Abraham og deretter med Moses og Israel på Sinai-fjellet. Men hva med den nye pakta? Ja, den er profetert noen steder, blant annet i et skriftord som jeg har så lett for å lære, for det tallene kleber så godt inn i mitt hode. Og ofte er det kapittel og vers som ikke kleber i mitt hode, og så greier jeg ikke å huske det mer enn ett sekund, og så har jeg glemt hvor det står. Men akkurat det tallet der har klebet seg fast. Profetien om den nye pakt står i Jeremia kapittel 31, vers 31. Og da husker jeg det, 31-31, det har på en eller annen måte klebet i hukommelsen min at der står profetien om den nye pakt. Står det da der, se dager kommer, sier Herren, da jeg vil inngå en ny pakt. Og så står det med Israels hus og med Judas hus. Og så spør jeg, ja, men hva med oss hedningekristne da? Den nye pakt eller det nye testamentet har vi altså i Bibelen, alle vi som har kristne bibler. Og der står altså en ny overskrift som heter det nye testamentet. Det kunne stått den nye pakt. Jo, da sier altså det nye testamentet at den nye pakt er en bedre pakt, for det er noe visst mangelfullt ved den gamle pakt. Men setningene som omtaler det der, de står i Hebreabrevet, de er litt myke, de setningene. De sier ikke den gamle pakt er kansellert, den nye pakt har overtatt alt sammen, har skjedd en full erstatning. Det er ikke det som står i Hebreabrevet, men det er myke setninger som sier at det er noe mangelfullt, det er en frelsespakt, men det er noe mangelfullt ved den, og derfor vil Gud opprette en ny pakt som dekker inn den mangelen. Og mangelen, det handler nettopp om hedningemisjon. At evangeliet skal gå ikke bare til jødefolk og Israel, men også til oss hedningefolkeslag. Og så skal det i høy grad tilbake til jødefolket, slik at både hedninger og jøder skal hentes inn i det fullendte Guds rike i fullt tall. Det har Gud som målsetting. Så det leser vi mange steder. Blant annet i Romerbrevet 11, 26, der står det at hele Israel skal bli frelst. Romerbrevet 11, 26. Så Gud har altså tenkt å snu og vende på historiens gang, slik at etter en lang tid som vi har bak oss med suksess for verdensmisjon, som har nådd omtrent en tredjedel av verdens befolkning vårt århundre, Gud har tenkt å snu og vende på det slik at alle de som Gud har tenkt skal bli frelst, blir frelst, og at hele Israel, slik Gud har tenkt det, skal bli frelst. Akkurat hvordan Gud vil gjøre alt det, der vet jeg ikke, men en profeti i Zakarias bok sier at det skal skje ved at Gud utgyder nådens og bønnens ånd i Jerusalem. Og så omvender folk seg til den gjennomstungne, står det der, Zakaria 12:10. Så det blir jo spennende å følge med på da, når det kan komme til å skje. I mellomtiden så har vi nå ett avsnitt igjen, og da må vi over på side 2, eller altså baksiden for de som har det på baksiden av arket sitt. Den siste av disse avsnittene hvor det er Israels relevante ord og uttrykk. Og det er gamle Simeon, nå er Jesus født, juleevangeliet er ferdig, og vi er kommet ned i vers 25, og de er reist fra Betlehem til Jerusalem for å bære frem i tempelet det offeret som var foreskrevet for nyfødte barn.
Og da er det at Simeon melder sin ankomst. Og se, det var en mann i Jerusalem som hette Simeon, en rettferdig og gudfryktig mann. Han ventet på Israels trøst, og den hellige ånd var over ham. Det var åpenbart ham av den hellige ånd at han ikke skulle se døden før han hadde sett Herrens Messias. Han kom til tempelet drevet av ånden, da foreldrene kom inn med barnet Jesus for å gjøre med ham som skikken var etter loven, tok Simeon ham i armene sine og lovet Gud og sa: «Herre, nå la du tjeneren din fare herfra i fred etter ditt ord, for øynene mine har sett din frelse, som du har beredt for alle folks åsyn. Et lys til åpenbaring for hedningene og en herlighet for folket ditt, Israel.» Og Josef og guttens mor undret seg over det som ble sagt om ham, og Simeon velsignet dem og sa til moren hans Maria: «Se, denne er satt til fall og oppreisning for mange i Israel, og til et tegn som blir motsagt, men også din egen sjel skal et sverd gjennomborre, for at mange hjerters tanker skal bli åpenbart.» Ja, her er det både lovprisning og profeti. Det er sterke ting som sies her, og det er tankevekkende at denne Simeon er omtalt som en som ventet på Israels trøst. Og Israels trøst, sier Leon Morris, den kommentatoren som jeg nevner, det er et annet ord for Messias. Det. Israels trøst, det er bare et annet ord for Messias, skriver Leon Morris. Det tror jeg han har rett i. Og det handler altså om både jødisk befrielse fra fiender og jødehatere, og dessuten jødisk syndsforlatelse ved tro på Jesus, og det er jo det viktigste. Og så handler det dessuten om frelse for hedning i folkeslagene. Det er et veldig spekter alt i alt. Men her er det tydelig at det er tenkt sammen som en stor enhet. Så det er grunntonen i det som gamle Simeon sier, også når vi er kommet ned i det han sier når, i lovprisningen sin. Den lovprisningen begynner jo i versene 29. Den har jo fått et latinsk navn, den sangen der. Den kalles for Nunc Dimittis. Nunc, det betyr nå, Dimittis, la fare herfra. Nå la du tjeneren din fare herfra i fred, står det jo i sangen. Herre, nå la du tjeneren din fare herfra i fred etter ditt ord. Jeg er blitt veldig glad i akkurat det avsnittet, for det var en nylig begravelse til en ungdomskamerat av meg som har vært prest hele livet, og da ble denne teksten lest i avskjeden hans. Herren har latt ham fare herfra i fred etter sitt ord. Så det passer på alle tjenere i forsamlinger som er troende kristne forsamlinger når de tjener Gud. Det er som gamle Simeon her sier. Øynene mine har sett din frelse, sier han, nemlig nå har han sett Jesus som baby. En frelse som du har beredt for alle folks åsyn, står det i vers 31. For alle folks åsyn, der er vi nordmenn inkludert. Det gjelder for oss. Det der er inkludert alle hedninger kristne folkeslag. Og det er presisert i vers 32, som er på mange måter et høydepunkt her. Et lys til åpenbaring for hedningene og en herlighet for folket ditt Israel. Begge deler er altså inkludert i det som vi lærer om Jesus i disse barndomsfortellingene. At Gud har tenkt at han skal være til frelse og redning for Israel, og han skal være til frelse og herlighet også for oss hedninge, kristne, troende. Og det er denne summen av begge anliggender som da blir sluttresultatet på alt det vi har sett nå. Det er mange hint og signaler alt i alt utover i disse tekstene. Og de peker på at Gud tenker parallelt om disse tingene. Gud har en plan som omfatter alle hedninge folkeslag. Derfor opprettholder vi verdensmisjon.
Og Gud har en plan som også handler om jødefolket og gjenkjennelse, deres gjenkjennelse av Jesus som Messias. Og begge deler lengter vi etter å få se oppfylt. Og så sier jeg amen.